kommanderende admiral melder: I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning. Klokka 4:30 meldte som heftig kamp med festningens batterier. Bilene venter, far. Må vi dra. What's over? Need to stay. Overraskende. De mener alt dette kommer av overraskende. Hei, Leidla. De skjøt på våre soldater i et forsøk på å komme seg til oss. Til hans majestet kongen! Vi må få slutt på dette marerittet!